Kolbotngarden ifra Akershus. Og det det eneste drillkorpset I Norge med bare jenter. Ja, det forteller en applaus til oss da, for all det. De har Gunnar Røen som musikalsk ansvarlig, og Camilla Vagenius som tamburmajor, eller marsjleder. Og så det Christian Magnussen som drillmaster. Programmet de skal gjennomføre March 1 av Christian Magnussen, A-Team, Mulan, I'll make a man out of you, Powerlines, så kommer det trommestønt også her, så kommer triumfmarsjen fra Aida, og så flyr de ut med Gonna Fly Now av Bill Conti. Dommerne, de klare I det høye her oppe? Der var det klart, og da det bare å vente på at Kolbotngarden blir klar, og da har de klart signalet, og lykke til dem.